Ja, vi er klare med ny runde lange flate baller på Sarpsborg stadion. Dagens trening akkurat ferdig. Vi skriver tirsdag. Etter kampen mot Viking, Ole Heieren Hansen, sånn med respekt, skal vi si gratulere med gullklokka? Jo, tusen takk. Det er selvfølgelig veldig stort å oppleve å få en sånn. Det er ingen som har gjort det før meg i klubben, og det får se om det er noen som kommer etter, det får vi selvfølgelig håpe. Men i moderne fotball så er det er mye klubbytter. Nå har jeg fått gleden av å være i denne klubben her i mange år. Så jeg er stolt over den. Trofast kall. Hvis man fordeler de 250, da, det er kanskje noen flere, så vidt jeg har forstått, på de årene du har vært her, så kan man jo lure på om du nærmer deg 40, men ditt er et stykke. Ja da, det heldigvis har noen år igjen til det, så det føler jo at man blir eldre når man mottar en sånn klokke, men jeg håper jeg har flere år igjen på baken i hvert fall, det satser jeg på. Hva tenker du om det laget som dere har satt sammen i år, og de prestasjonene som, det er jo i ferd med å bli en jubelsesong, best gjennom tidene? Ja da, det ser veldig bra ut, og vi er stolt over den jobben vi har gjort. Klubben sin side som satt sammen en ny gruppe og gjorde mye utskiftninger og fikk mye pepper for det er ikke noe tvil om, men jeg tror alle som var litt skeptiske før sesongen har endret mening nå og sett at det har blitt veldig bra, og enda så er det mer som bor i den gruppa her sånn, som skal ut, og det er vi har 5 kamper igjen nå som kan sette litt standarden på sesongen egentlig. Vi var inne i en tøff periode og var veldig misfornøyd med den kampen vi hadde nå før Viking. Den Vikingkampen snudde litt på det, og så får vi håpe vi får med oss noen ekstra poeng sånn, så det ser ordentlig godt ut når sesongen er ferdig. Ja, for kikker man oppover da, som man skal, så er jeg skal ikke si at andreplassen er i ferd med å ryke, men Brann har vel et godt tak på den kanskje, eller så er det mange som kjemper om beinet på medaljeplass. Økonomi og prestasjoner i forhold til klubben og sånn, så har det en god del å si, forstår jeg. Ja da, det begynner å bli snakk om gode penger når man kommer oppover, særlig på medaljeplass selvfølgelig. Nå har ikke jeg eksakt kontroll på hvor mye det er snakk om, men både for klubbens del og for vår del så hadde det vært fantastisk å fått medalje selvfølgelig. Røk i cupen for ikke så mange dager siden. Det var en tung opplevelse. Da var vi dessverre ikke i nærheten av å være på det nivået vi må være for å få med oss et resultat. Og det er skuffende i en så viktig kamp. Den svider skikkelig. Men vi reiste skjæringa og kom tilbake mot Viking. Og det letta litt på humøret. Haugesund er neste motstander i helga. Ligger ett poeng over dere. Et lag å knive med. Nok en viktig kamp. Ja, da, de viktige kampene kom på løpende bordet nå. Vi røk hjemme for Haugesund i, det var vel serieåpninga, hvis ikke jeg husker helt feil. Og vi var skuffa da, for vi følte liksom at Haugesund det er kanskje et lag vi skal slå, et lag vi skal være foran, men de har bevist at det er et bra lag. Og det beviser de også i den første kampen. Her, sånn. Så det er et lag som har tatt mange steg, samtidig som vi har gjort det òg. Det er to lag som er oppe og kjemper, og det kan avgjøre litt den kampen der. I innspurten der dere er nå, har dere satt dere ned og kikket på dette er de lagene vi har igjen, de ligger sånn og sånn an. Rosenborg skal jo hit, vet jeg. Noen vil jo nå si at de har jo ikke noe å spille for. Utslaget på det kan jo være at de slapper helt av og presterer bedre enn de har gjort på lenge, men også at det blir omvendt. Gjør dere sånne tanker? Nei, vi har ikke sett så veldig mye på alt for langt frem i tid. I fotballen så er det noe som heter så kjedelig at vi tar én kamp av gangen, og det er litt der vi er også. Vi har full fokus på Haugesund nå, og det er den kampen som er i hodet vårt.